kjøre da ned innbremsingen og svinge over tempo. Og så kommer Kimi, og så smeller det. Og da blir det var unødvendig. Og da blir det fallet til Per Perez som ikke gjør det. Det var totalt unødvendig. Ja, det var grønt av Kimi. Han var jo ikke forbi. Hey, Magnus! Hjertelig med dagen! Ha en fin dag! Ja, ja, Magnus. Hvis du ser dette her, så håper jeg at du har hatt en kjempefin dag på bursdagen din. Så gratulerer med dagen. Og velkommen til nye ting på Pokémon Yellow Pikalog. Blant annet en ny intro, som er skikkelig kul. Det er så Marvel, men jeg klarte å lage den. Ok, i denne episoden skal vi sette i gang med Fuchiya Chim! Yo, champ in the making! Fuchiya Chim is riddled with invisible walls. Kuga might appear close, but he's blocked off. You have to find gaps in the walls region. Så hans Kugas spesialitet er gifttype, så Trimula er beste her. Så da får jeg bruke CC her da. I want to become a ninja, so I joined this gym. Okay. I'll be right back. Ja, han der, han er veldig kjempesterk, så han slo nesten ut mine Pokémon, så Trimula er helt ute. Og Nido også. Herregud. For noen sterke Pokémon. Det er veldig sterkt. Det er ganske sterke Pokémon i denne gymmen, så jeg bør nok være veldig forsiktig. Han kan at du kan bare dit i. Master Koga comes from a long line of ninjas. What do you descend from? Okay, han sender ut en Drowsy. Så Tribula bør nok bruke Dig for... Oi, se her da. Level 34, det er skikkelig trøbbel, altså. Jeg får bare bruke Dig for å holde seg unna Dig. Ah, Psychic! Nei. Overlev, Tribula! Overlev! Herregud. Bruk Dig igjen. Herregud. Fy faen, det er skummelt, altså. Det er kjempeskummelt. Timmer på level 32. Neste er en Hypno. Da sender jeg ut... Puffen! Ok, sing! Nei. Bruk en megakick, da. Nei, det flinsja! Der ja! Bra treff av megakick! Ok, da er det på tide å bruke megakick en gang til. Kom igjen da. Nei! Body slam, please! Ok, den disabler flash. Paralysert! Yes! Perfekt! Der! Herregud. Puffen på level 31. Veldig bra. Drop my balls. Ok, skal vi se. Super potion. Til Trimula, herregud. Jeg må gi meg en dobbelt dose for å gjøre seg klar til kamp mot Koga. Og så gi den litt til Nido. Ok, ser ut som alt er klart til å møte Koga. I'm a child like you dare to challenge me. Farewell, I shall show you true terror as a ninja master. You shall feel the spare of poison and sleep techniques. Ok. Han har 4 Pokémon, så det kommer til å bli lang kamp. Han sender ut først en Venonat. Ja, det er en insekttype, så jeg treffer å sende ut Tapi. Og dæven 44!
Det så jeg ikke, det så jeg ikke, altså. Herregud, er det mulig? Ok. Pokerflut! Det kommer til å bli skikkelig helvete, altså. Herregud. Jeg kan bruke tackle, den... det ikke så mye jeg kan hele. Ok. Hypnosis! Sånn, ja. Nå sover han. Da kan jeg bruke Confusion. Eller School Bash. Den sover ennå. School Bash! Den ikke så effektivt. Ok. Da kan jeg bare bruke Confusion. Ja, den mye mer effektiv. Confusion jeg har til. Så Benonett ute. Veldig bra. Neste, veldig bra. Neste ja, enda Benonett, da får jeg bare la Tapi være ute. Oi, enda Benonett på level 46? Ok. Men Hypnosis! Kom igjen da, bruk Hypnosis! Nei, nå bruker jeg en extra attack! Da øker angrepspoengene. Sånn ja! Bruk Hypnosis! Veldig bra jobba, Tapi! Og så bare kjør på med Confusion! Ja da, kjempebra! Nå tar vi knekken på Benonett, ass. Herregud, det veldig bra. Yay! Tapi på level 33! Og vi leier seg Poison Gas! Den er veldig bra, ass. Jeg synes Hypnosis er mye bedre enn Poison Gas. Neste Pokémon er enda Benonett? What?! Den er mye enda sterkere, da. Den er på level 48! Sånn, ja. Bare bruke Confusion. Jeg mener Hypnosis, og faller den i søvn. Ok, Confusion. Ja da, kjempebra! Den sover ennå. Sånn. Ja! Slått ut Venomet allerede. Kult! Hans siste Pokémon er en Venomoth! Det er på level 50! Hypnosis, please! Den bruker Leech Life! Jeg tror ikke det er så effektiv! Herregud, den er supereffektiv! Hypnosis, please! Confusion! Please, Confusion! Den er ikke kraftig nok! It's not powerful enough, please! Confusion, please! Jeg vil gjerne takke ikke på Venomoth! Da ser jeg. Jeg tror jeg må bruke Super Potion på Tapi. I tilfelle alt går til helvete. Ok. Alt så ved da. Confusion. Det så ved nå. Nå vet jeg at jeg kommer til å bruke Super Potion eller noe. Det så ved nå. Jeg får bare avslutte med School Bash hvis han ikke gjør noen ting. Jeg tror jeg klarte å vinne over Venomoth. Koga! Yeah! Kjempebra, jeg vant! Yay, baby! We have proven your worth. Here, take the soul patch. Now that you have the soul patch, the defense of your Pokémon increases. It also lets you surf outside of battle. Take this too. 106, det Toxic. This is a secret technique over 400 years old. Ja, jeg har fått en Toxic. Det kan jeg godt lære til Tapi. Fjerne Pound. Sånn, ja. Da er det bare å komme seg ut herifra, og så hoppe over til neste by, neste gym. Herregud, det var mange veldig sterke Pokémon han har da. Det er 3 Venonat, og så er 1 Venomoth på level 50. Er det mulig? Og jeg klarte å slå ham. Det er en bra presentasjon, ass. Alright.
Ok, da får vi en... Jeg tror nok jeg tror vil det... Legge fra meg HM04 til serietidspunkt, hvis... Nidoqueen Nido vil komme til å dø, så får vi se. Flytt deg da! Ok. Deposit item. Da får jeg... legge fra meg HV04. HV03 kan jeg vente litt. Vente litt. Sånn. Da tar vi tid på kartet. Vi skal videre til... til Saffron City, der den kjente gymmen ligger. Da det bare å dra ut 16-18. Da skal vi kjøre langs sykkelveien. Alright, dette blir bra. Ok, da må vi arrangere litt. Ok, Pika, du får være på øverst, Da får vi komme oss videre. Her en annen ute da, så dette er jo ute 18. Så der kan man fange en ny Pokémon. Ja, og det blir... En Rattata, er det Serre? Jeg vil ikke ha det Pokémon jeg har møtt fanget før, jeg vil ikke! Nei! Ok. Okay. This is my turf. Get out of here. Okay. Yeah. Vi bare kjører på. Sparrow. Pika, du får ta deg jobben. Peek up på level 35! Vi bare la den være ute, så jeg får ta taktikken på de fuglene. Da sender vi til Pharaoh. Ja da, kjempebra! Neste er Sparrow til, ja. Darn! Ok, jeg trenger å fange en ny Pokémon her, altså. Please! Please! Jeg trenger å fange en ny Pokémon! Kan jeg få noen Pokémon her, eller? Hallo! I need some! Ok. Hva blir det til? Det blir en... Doduo! Ok, kult! Det er greit. Ok, da får jeg bare bruke Quick Attack. Ok, jeg tror nok jeg får paralysere den, så den blir mer effektiv. Sånn. Nå er den paralysert, for da kan jeg bruke Pokéball. 1, 2, 3. Nei, det gikk ikke. Jeg bruker fortsatt å bruke Pekkepekk. Ok, da får jeg på vel bruke Great Ball. 1, 2, 3. BAM! Jeg fanget en Doduo! Alright! Doduo. Twin Bird Pokémon. Its short wings make flying difficult. Instead, this Pokémon runs at high speed on developed legs. Ok, Magnus, du får en Burjakskal. Ja,
Vær så god, Magnus! En bursdagsgave til deg! En Pokémon oppkalt etter deg! Håper du fornøyd med en Doduo. Ja, sa de. Ok. Det var det. Vi fortsetter ferden mot San Fran City i neste episode. Så vi sykler gjennom sykkelveien. Så tusen hjertelig takk for at dere så, takk for at dere så på. Ikke glem at du liker, og håper den viser ny, og så... Hva spurte dere? Hva syns dere om den nye introen min? Skriv i kommentarfeltet under. Ha det bra!